Velkommen tilbake til et nytt år med Vlogmas her hos Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Gro. Og i dag så er det Vlogmas dag 1. Vi kicker off Vlogmas, noe som vil si at vi skal legge ut en video hver eneste dag. Vi har også Vlogmas, som vil si at det kommer vlog hver eneste dag, men det er jo ikke noe nytt. Første videoen kommer til å være om julekalenderne som vi skal ha i år. Det har faktisk blitt et par stykker, for vi var så heldige at vi fikk en i gave i London av pappa mens vi var der, men det kommer vi tilbake til. Vi begynner med de helt vanlige sjokoladekalenderne. De kjøpte Guro på godterifabrikken i Sverige. Ja, til 10 kroner eller noe sånt. Petter har også fått en, så vi skal ha da hver vår. Det er en sånn standard greie, man har vel det alltid. Så kjøpte jeg den her. Det er en sjokoladekalender fra Saucony Jolie, som er en YouTube-familie fra Irland som bor i London. Eller i England. Hun bor i London? Ja. Ja. Hvert år så har de hatt sånne fotokalendere, og det var egentlig den jeg mente å kjøpe, men så har jeg tydeligvis da kjøpt sjokoladekalenderen i stedet. Så det er da en melkesjokoladekalender, men det funker det. Så har vi blitt pensjonister og kjøpt oss flakslodd-kalenderen. Neida. Guro spurte om vi kunne ha den her, så jeg bare, ja, vi tar den med. Kanskje vi kan vinne inntil 750.000 til jul. Ja, takk, Gidru. Så vi får krysse fingrene for at vinnerlykken er med oss, for dette her blir spennende. Første beauty-kalenderen vi har er den her. Det er fra Kicks, og det er 24 luker og masse fine greier oppi, forhåpentligvis. Det tror jeg det er. Den kostet 400 kroner da på Kicks, og vi kjøpte den på Nordby-senteret. Men det var litt morsomt å ha litt andre beauty-kalendere enn det vi hadde i fjor. Ja. Dette er da gaven vi fikk av pappa. Det er siste beauty-kalenderen og siste kalenderen vi skal ha i år. Det er kalenderen fra The Body Shop. Jeg og Guro har aldri hatt kalenderen fra The Body Shop før, men vi har jo hatt lyst på den hvert eneste år. Dette er den lille. Den kjøpte vi på tilbud i London. Men den er så fin! Åh! Pluss at den her er det da 25 luker i siden. Det er jo tross alt 25 dager i jula, for å kalle det det. I England, så vi kan åpne hver vår luke på julaften. Yay! Pluss at Guro og pappa hadde visst regnet på det og funnet ut det at Guro måtte åpne første luka, men jeg tror vi også kom på det at det var feil. Men vi gleder oss i hvert fall veldig til å ha disse kalenderne. For å få med dere hva vi får i kalenderne, så må dere følge oss på diverse sosiale medier. Ting er linket under der. Dere må også følge oss på GoBe, som er bli med i gruppa vår, som heter Norway Twins. Og så vil dere se hva vi får i vloggene som kommer da i Vlogmas, der vi åpner disse kalenderne. Skriv gjerne en kommentar og fortell oss hva slags kalender du har, hva du liker å ha, er det en kalender som du er spesielt glad i, som du har vært fornøyd med, som vi kanskje bør prøve neste år. Tusen takk for at dere så på, og så kom tilbake i morgen for en ny Vlogmas-video, og så snakkes vi. Ha det!